Som da ulike slag har vært nytta til alle tider av ulike folkeslag og på ulike vis. Mange båndteknikker går langt at ende i tid. En av de eldste er brikkevevinga, som fremleis er levende tradisjon i somme bygder i Øst-Telemark. Brikkevovne, hårbånd og stakkebelte hører her med til bunaden. Anne Kåsene i Bø, som lærte å veve av mor si, har vovet ei mengd brikkebånd. Nå skal hun veve et stakkebelte. Hun bruker trebrikker med fire hål i hver og trer en tråd i hvert hål. Treinga bestemmer mønstre, og mønstre har hun i hodet. Renningskroken er festa i veggen, og en stol med en trepinne står i en avstand lik lengda på renninga. Hun fester renningstrådene rundt kroken, går attende til stolen, tek trådene rundt pinnen, klipper og knyter trådendene. Hun bruker ullgarn. Hovedfargen er rødt, andre farger er grønt, gult, svart og blått. Hvor mange brikker hun skal bruke, kommer an på hvor bredt bandet skal være. Til et vanlig stakkebelte bruker hun 70 brikker, og til et hårband 25-30 brikker. Grovleiken på garnet spiller òg inn. Når hun har tredd ferdig, tek hun pinnen med renninga opp av stolen, sett seg på stolen, stikk pinnen i beltet og ordner brikkene på line. Innslagstråden, som er kvitt bomullsgarn, har hun på en bandkniv. Hun får skill ved å snu brikkene en fjerdedels gang. Først og sist på veven og så en vond mann er det verste kvinnfolka er ute for. Det er ei herme som Anne har, og som kanskje har noe for seg. For hvert innslag vender hun brikkene en fjerdedels gang fra venstre til høyre. Når alle brikkene er snudd en hel omgang, er de fire trådene i hver brikke tvinna til ei snor, og snorene blir holdne på plass ved hjelp av innslagstråden. Ettersom hun vev, vil renninga attom brikkene tvinne seg mer og mer. Når hun har vovet et stykke, tek hun pinnen opp av beltet, fester og strammer bandet på et slags handtak eller bandfeste som hun har fått laga på stolen sin.
For å få opp at tvinnen snur hun av og til hele bandet. Dette viser seg som et merke i mønsteret. Brikkevevingen har vært kjent over hele Norden alt fra forhistorisk tid. De eldste og fineste norske dømme skriver seg fra det 600-året. Det har vært nytta som kant på vovne stoff og som selvstendige bånd. Bånd laget på bandgrind er vanlig brukte hårbånd i Øvre Hallingdal. Hver og ei brukte å veve sine egne bånd, slik Oliva Dalen alltid har gjort. Hun møler opp en tråd så lang som bandet skal være. Vanlig lengde er 6 alner. Så renner hun attved så mange tråder som bandet skal være bredt. Hun fester ene enden av renningstråden i ei vindushaspe. I den andre enden av tråden sitt Knut, mannen henner, med bandgrinda. Til hårbånd bruker hun rødt ullgarn og kvitt bomullsgarn. Ofte kunne utrenninga være en tråd i en annen farge, til dømes grønt eller blått. Først renner hun 5 hvite tråder, som hun trer en i hvert hål i spilen eller stiklen på grinda. Så renner hun 5 hvite tråder som hun trer mellom spilene. Deretter renner hun 10 røde tråder og trer da 5 røde i hålet der de hvite trådene ligger mellom spilene og omvendt. De hvite og røde renningstrådene ligger altså skiftevis motsatt en annen i grinda. Til slutt knyter hun renningstrådene attom grinda og fletter opp renninga. Når hun skal til å veve, fester hun den ene enden av renninga i ei vindushaspe, den andre i et band knytt rundt livet. Innslagstråden, eller veften, som er ublekt bomullsgarn, har hun på en skyttel, ei såkalla skulle. Hun tek til å veve inne ved beltet, og får skill ved å løfte grinda vekselvis opp og ned. Hun slår veften til seg. Dette er et band i renningsrips, et såkalla kambeband. Andre mønster, hver med sitt navn, er også brukt. Grindebånd laget av bare ullgarn blir brukt på mindre fine stakker.
Oliva Dern går alltid med sjølaga grindevåve band i håret. Bånd laga på grind har vært brukt mange steder her i landet og i andre land. Om opphav og alder på grinda er det lærde uenige. Bandgrinda er ikke kjent i forhistorisk tid, og er trolig derfor et yngre redskap. Et mye brukt og gjevt stakkeband er nålebandet, som det heter i år i Hallingdal. Oliva Dern fletter opp renninga som har tredd i ei grind for å holde bedre greie på trådene. Grinda var ikke brukt fra gammelt. Så sveiper hun renninga på den såkalla bandstolen. Renninga er hovelgarn. Bredda på bandet blir rekna i par og oddetall. Det er 5, 7, 9, 11 og enda til 13 par band. Vanlig brukte bånd er 5 og 7 par bandet. Hvor bredt bandet blir, kommer noe an på grovleiken på garnet. Dette skal bli et 5 par band. Hun legger spiler mellom renningstrådene for at de ikke skal komme i ulage. Hun har innslagstråden eller veften som er flerfarga kjøpt ullgarn, sefyrgarn, på små skytler og smetter veften inn. Mønstret tek hun etter et annet band. Det er bare geometriske mønster som er brukt. Nålebånda blir i dag nytta som stakkeband, men det har også vært brukt som forklebånd. Slike bånd har vært kjent flere steder i vårt land, og kanskje har både reiskapen og vevmønstra sine forbilder i de motsvarende tyske fra det 16. og 17. hundreåret. Vanlig brukte sokkebånd var fletta, smettabånd vart de kalla i år i Hallingdal. Navnet har ellers skift fra ei bygd til ei anna, enda om teknikken er den same. Bånd av dette slaget er funnet både i Oseberg, Birka og Mammenfunnet, alle fra det 9. eller 10. hundreåret. Kristi Trinterud bruker heimespunne og heimefarga ullgarn til sokkebånd. Hun har renninga rundt den ene bordenden. Så knyter hun en hyssing kring midten av renninga og fester i sengestolpen. Arbeidet tek til midt på bandet. Hun deler trådene i to like store deler og tek en halvdel i hver hand. Hun arbeider fra ytterkantene og inn mot midten. Hun lager skill i høyre halvdel ved å stikke pekefingeren inn slik at annen hver tråd ligger oppå og annen hver tråd ligger under fingeren. Med venstre pekefinger og tommeltott dreg hun den ytterste tråden på høyre sida over i venstre halvdel. Denne tråden ligger da innerst her. Så lager hun skill på venstre sida og tek ytterste venstre tråd over i høyre felt.
Slik blir alle trådene fletta sammen, skiftevis fra høyre og venstre side og motsatt. Slømt snor eller band har i øvre Hallingdal vært brukt som kanting nede på stakken eller som sokkebånd. Oliva Darn lager et sokkeband av rødt og svart ullgarn. Hun legger det røde garnet dobbelt tre ganger og det svarte to ganger. Så fester hun de fem lykkene i dørklinka og deler dem slik at hun får to lykker på venstre og tre på høyre handa. Hun smetter lykkene skiftevis fra høyre til venstre og motsatt, og slik at det alltid er to lykker på venstre og tre på høyre hand. De brukte å slønge i bånd med tre eller fem lykker, og det kunne være to eller flere farger. Når bandet er ferdig, fester hun endene ved å sette rennesnær. Så lager hun en lykke i ene bandenden, og sokkebandet er ferdig til bruk. Denne teknikken er ellers kjent fra Island, Sverige og Finland. De eldste bånda skrives visstnok fra det 14. hundreåret. Men hvor gammel denne teknikken er, vet en ikke. Enda om de bånda vi her har sett hører hjemme i et lite avgrensa område, knyter de likevel sambandet med andre land og andre folk, andre tider og andre skikker. Bånda er på en og samme tid lokale og ålmenne, stadbundne og tidløse.